Money talk, boss drive, still is war. Get the hell out of my face, trying to smell me, little bitch. Men jeg, jeg gikk faktisk på norsk opplæring. Det var 8, ja. Synsen. Ja, når flyttet du til Norge? 8 år. Ja, ja. 8 år siden? Nei, du flyttet 8 år siden? Da jeg var 8 år... Bror, snakk norsk. Du, da jeg var 8 år, så flyttet jeg til Norge. Vi her med Hillary, intervjuen. Vi i LA. Du LA-based. Mm. Eller In-N-Out. In-N-Out. In-N-Out Burger. In-N-Out Burger. Har du spist det? Mm. Trives du med det? Digg. I love it. Og videre sitter her og snakker om at du ikke kan norsk. Fordi det kan du ikke. Er det mer sånn der, ah, jeg skal bli internasjonal superstjerne? For jeg husker Zlatan glemte svensk på et punkt. Er det sånn du vil bli? Nei. Eller hva Zlatan er? Ikke han afrobeat-artisten. Han... Zlatan. Ah. Nei, jeg skjønner. Ja. Somali. Fordi du er jo... Det sies at du hater kulla. Ja. Allergisk. Men faktisk, jeg er... Hvordan vet dere det? Men bro, jeg er faktisk allergisk. Derfor jeg er på meg jakke og sånt nå. Det er derfor du er på jakke? Mm. Er det sånn... Ah! Det er ikke godt for kroppen min. Det er kaldt. Nei, men faktisk, det er sånn når jeg er ute... Og jeg kjenner at jeg blir dritkaldt på hendene mine. Så klær du på deg, som et normalt menneske. Nei! Jeg føler dere også dere må ha klær på. Nei! Ja. Det er litt chilly. Kanskje jeg ikke skal sitte naken. Er det sånn, is this what you're alluding Nei, to? Nei, bro, jeg får utslett. Og det var en gang hvor gymlæreren min, hun stolte ikke på meg at jeg var sånn... Hun trodde ikke på meg at jeg hadde kullallergi. Og vi skulle ha utegym. Fuck, tenkte du da. Og så var jeg sånn, men... Thea heter hun, gymlæreren. Fuck Thea, for real. Jeg vet ikke det. Bitch. Yeah. Hun trodde ikke på meg fordi jeg var filipiner. Ja. Og fordi jeg ikke kunne... For jeg var på mitt 8. år i Norge. Ja, og jeg kunne ikke norsk. Selv om jeg bodde på Sagene. Jeg snakker om Sagene som det er stående, by the way. Hillary, musikk ute nå. Go on. Og så sa hun sånn... Ja, jeg stod ikke på deg. Og så... Da hadde vi utegym, det var dritkaldt. Og så, jeg var sånn, vet du hva? I'm gonna prove her wrong. Så jeg fikk utslett. Uff. Og så etter det viser jeg til henne, og så sa han sånn, ok, nei, vær inne. Ja, men fuck Thea. Og så gikk du inn, og så begynte med sånn... Og så begynte den å smelte bort. Jeg vet ikke om det er utslett. Jeg vet ikke om det er... Det tror jeg er... Men det er faktisk ekte, sånn spør mange asiatere der dere bor. Rose meat. Det er for ekte, dere sa jo at dere... Antar dere du at asiatere... Du bare ser... Jeg er ikke... Fordi Somalia er i Asia, visst nok. Fuck it, right? For Hillary, du... Okay. Calm down! Du får ofte den der, Hillary er industry plant. Hva sier du til de folkene som... Bror, de vet ikke at jeg er independent! Hva sier du til de folkene som... Independent med management og det største teamet i manns minne. This is real independent, bro. Men på ekte, det er sånn folk tror jeg er industry plant, men vi har bygd den her, hele universet her, with our own hands, uten noen label, uten noe plateselskap. For folk tror det er universal. Ja, bro. Ja, men egentlig så er det bare universal. Men alt skjedde på 4 måneder. Og det er det issue mitt der, fordi at, se på artister som faktisk er industry plants. Right. Som er. Tror du meg nå i å nevne navn? I will do it. Bargy, industry plant. Maxir, industry plant. William Gamborg, industry plant. Nattmær, halvveis. Adrian Amara er litt industry plant også. Oi. Hillary. Hillary er industry plant. Jeg føler det er det eneste som er relevant. Fordi du... Er man industry plant? Du sa ikke nei. Du mener at alle de er det du også, ikke sant? Okay. Du mener at alle sammen er det du også, ikke sant? Jeg kan ikke snakke for alle, ass. Nei, bare noen. Kan man snakke på sagene, sånn. Fuck that, nigga. Fordi årets hjerneskudd, last. Boo-hoo. L. First L. To Somali women, så du ble sikkert glad. Yes, ja, du er en av oss. Men jeg vil ikke ha en sang med deg. Get your numbers up. Er det noen du ikke jobber med på grunn av tallene deres? Dere. Nei, jeg tenker ikke sant, ass. For meg så er det litt mer
om du er fett, så det er jo fett. Altså. Mm. Er det sånn, det er jo sanger som har kommet ut. Mange bra sanger, og mange sanger. Er det en sang du, som har kommet, nei, som ikke har kommet ut, som du har vært sånn, fuck ass. Skulle ønske managementet lot meg slippe den her. Ja, de la meg slippe hva jeg vil. Det er derfor jeg, jeg er independent. Jeg er ikke industryplant. Ok. Det hadde jeg også sagt hvis jeg var industryplant. By the way. Okay. Men det er vel en sang som hele banden ditt vil at det skal komme ut, som ikke du... Bro, hvordan vet dere det her? Som managementet ditt ikke vil ha sett. Hei, dere er litt skumle, ass. Hvem er det dere spør rundt? Nei, vi spør ikke rundt den personen. Vi spør gjerne direkte. Ok. Er det ikke en sang som heter noe med F? Vi kan jo blurre det ut hvis ikke managementet vil at du skal ha det. What the? Hvordan vet dere featuring det her? Featuring yes. Ok. Ja, det er faktisk det. Ja? Ja. Men du er independent, right? Ja. Men du får ikke lov til visse ting. Makes sense. Ok. For det svaret. Jeg følte det. Har du mye karaoke opp igjennom oppveksten? Yeah. Yeah. Mm. Fordi jeg har hørt en dame synge bedre enn Celine Dion. Ja. Sånn små kids, ikke sant? Ja. Ja, de også. Mm-hmm. De finnes... Altså dame, da. En alder og sånn. Det er ikke helt... Go on. Hvem er damen? Jeg håper at du skulle kjenne hun. Kjenner ikke alle folk fra Filippinene hverandre? Jeg føler det er en stor familie. Ja. Nei. Nei. Det er jo et stort øy som er på det. Det er et stort øy. Si det igjen! Bror! Ok, det er derfor jeg ikke gjør noen sånne norske intervjuer. Fordi at du kan. Amen. Så du foretrekker amerikanske intervjuer? Yes. Yes. Nei, jeg skjønner det. Du er fra Sagene, men snakker som du er fra Stovner. Har du noe forhold til østkanten i Oslo? Sånn utenom at liksom hele ditt folk er der? Om jeg har noen forhold? Har du noen forhold til østkanten i Oslo? Hva er det? Hvor liker du deg best? Du er i Oslo en uke. Jeg skal... Først, nå skal jeg stikke på biblioteket og holde tale for unge kids. Sånn, I was there. I was there in the crowd. Ja. I was there. Yeah. I saw that shit. Meaty. Og så stikker jeg til vestkanten eller østkanten. Hva gjør du? Hvor skal du? En vanlig dag i Oslo for deg. Østkanten? Vent da, spørsmålet er, vil dere kalle grunnløkka for østkanten? Jeg føler at hvis du stiller deg spørsmålet, så har du egentlig svart på det selv. Vent da, kan du spørre meg en gang til? Ok. Om grunnløkka i østkanten. Er grunnløkka på østkanten? Hei! Hey. Ah, Filipino brother. Helt riktig. Det er som filipiner gjør. Dette er året. Ja. Så mange ansiktstrykk og så dårlig gjennomgående i sport og sånn. Men, du sa... Vil dere se min light skin face? Hvis jeg får lov til å vise mitt filipino face etterpå, så kan du gjøre det. Var det light skin face, eller var det filipino face? Det var light skin face. Det var light skin face. Kan du gjøre det en gang til? Oi, hva faen gjør jeg der borte? Å, ja, det er deg. Så litt ut som et insekt. Beetlejuice? Ja. Yeah. Shit, real American. Hvem kontaktet deg først og var sånn, hei, du har jo talent, kom her, og så skal du få det du vil. Hei, faktisk Dreamin. Dreamin? Mm. Dreamin var en av de første som ville... Kommer han igjen? Og... Han er overalt. Men ikke var... her, fordi han falt av. Han kontaktet deg og sa, yo, la oss dunke spliss på grunn av. Nei, det er fordi det var sånn at jeg dro på studio, i studio, samme. Ja, yeah, word. Fuck words, right? Ja. Det var sånn at jeg dro på Lambertseter, og så hadde sånn, var med på en sånn fritidsklubb. Mm. Og der hadde de sånn satt opp studio for barn og ungdommer. Dreamin', what are you doing here? I'm trying to find the next kid that's gonna blow up. Og så var det sånn at var jeg en av de som, gikk på den fritidsklubben, og så var han, så han potensial og sånt. Og så sa han, ja, la oss sette opp et møte. Og liksom... Og han fikk deg i kontakt med... Sånn eldre, svart mann, så en yngre, søt jente og tenkte, you're going somewhere, let me say it to you, phrase. Var det det som skjedde? Ikke i den tonen. Ok. Var det sånn? Men det var det som skjedde, på en måte. Det var ikke den tonen, det var mer sånn, hey, I see a young Asian girl, I see the potential. Det var litt mer den tonen. Ingen av delene. Snakket han engelsk til deg? Litt sånn blandet. Ja, fordi han kan ikke norsk heller. Nei, det vet jeg. Nei, jo, han er jo halvt norsk. Han fikk deg til å følge deg hjemme.
Hillary, hva skjer? Jævlig kul stemmer. Let me get in contact with a couple of mennesker. I know. By the way, you want this weed? Yeah, you want to be my manager. Nei, Mogilla, er han liksom din, your guy? Yeah, he is really my guy. I go to 20... Hva sa du? Sa du 20 eller 20? 20. Ah, jeg trodde at he's 20, for han har 30, er det ikke? Yeah. He's different. It's different when you're older. Bro, dere vet mye ting, altså. Mm. Mer enn det ser ut sånn. Takk. Historically. Anyways, bell curve. Bell curve. Du lager mye musikk. Er det sånn masseprodusering? Er det sånn dere lager drit med, og så ser vi hva som finner? Er det sånn samlebåndmusikk? Ja, men samtidig så må det være ek. Hva er samlebånd? Don't worry about it. Ikke tenk på det. Kan vi responde et innlegg for Martinelli's? Du får ikke betalt, eller... Hva er det? Applejus. Applejus? Bare si ja. Da, vi har egentlig ikke avtalen. Jeg kan ikke si noe sånt, altså, fordi jeg har en... Har du en deal med Applejus? Nei. Ja. Jeg har en deal med noe... Noe tøft. Noe drikker ting. Det er ikke ekte. Vi har ingen deals. Det er bare noe å finne på. Sponsored by Martinelli's. Do you want your juice to be juicing? Try Martinelli's. Hva er ditt forhold til eplejus? Hva er din favoritt eplejus? Jeg elsker eplejus. Mm. Jeg elsker det norske eplejus. Det var Martinelli. Nei, sorry. Ikke hent inn Martinelli. Anywho. Dette er starten på karrieren din. Du skal sikkert ha en, jeg vet ikke. Du har sikkert en 26 måneder til før et eller annet skjer med stemmen din. Og så må du inn i surgery. Og så må du, ah shit, nobody's giving me food. Og så må du liksom fikse opp, og så må du tilbake, og så blir du en dreamin' replica. Ikke se på meg, jeg er ikke noe meg. Hvordan vil du at karrieren din skal avsluttes? Hæ? Hvordan jeg vil at... Hvor ser du deg? Åh, jeg ser på meg fra en beach på Filippinene, bare rich and happy. Own the whole country. Bro, there's no other choice. Dette må funke. Dette må funke. Mm. Det må skje. Men når du er ferdig med musikken, hvor ser du for deg der? På en beach? Jeg ser for meg at jeg er i en beach... Sammen med min mann. In a warm country. Også... Pakistan. Perhaps. Perhaps. Ja, yeah, også... Germany. Også har jeg en Range Rover. I got range. Yeah, fuck the environment. We don't need it. Ja. Ja, jeg synes det er det som er fin drøm. Ja. Også ser jeg 100 plaks i veggen min. Inni veggen. Det er inni veggen. De er i veggen. Det var bra oppsummering. Okay. Ah, du var veldig flink inne i intervjuet. Skal vi bade?